Bærum er landets nest største landkommune med ca. 30 000 innbyggere. En så stor kommune trenger mye vann, og derfor drives det nå store arbeider med utvidelse av vannverket. En ny dam ved Høsternvannet ble bygget 4 meter høyere enn den gamle dammen. Videre skal kommunen nå bygge en ca. 1000 meter lang trerørledning. Den nye tids kommunemenn tenker også på innbyggernes trivsel, og har derfor tatt seg av idretts- og friluftslivet. Her ser vi Stabekk idrettsplass med klubbhuset. I framtidsplanene inngår også et anlegg av moderne idrettsstadion ved Nadderud. Til dette har kommunen kjøpt inn 52 mål. Kadettangen i Sandvika er foruten en idrettsanlegg med internasjonale mål, også en meget søkt badestrand. Ved Sandvika har Bærum Roklubb og Bærum Kajakklubb sine båthus. Sarbevollen med slipp og båthavn, dessuten populær badeplass. Stranden er en av Bærum kommunes perler. Slipp, båthavn, badehus og folkepark med restaurant. Bærum er fra naturens hånd en vakker bygd med det herligste utsyn.